onsdagskos med Jørgen og Patrick. Han til Rikard er ikke her i dag. Dessverre. Han kommer til å legge dette uttaket på YouTube. Så, ja. Da kan vi egentlig bare gå rett på sak. Spørsmål da? Da kan vi ta... Ja. Ok. Har vi tenkt å ta slik litt vatten og... Det er laget om vatten og mjøl og noe annet. Som vi startet da. Det er en sånn lommerut der. Som deilig kjøpt da. Men jeg må bite litt, Patrik. Jeg er ikke så dum. Det er jævlig ture. Du vinner. Ok, da det kakao challenge, eller det var egentlig sånn kamel challenge da, men vi har tatt kakao i stedet for. Nei, hva fin kamel? Nei, samme. Kamel, ja. Her. Jeg kanskje må ta ut den også her. Ja. Skal jeg starte? Ja. Jeg må ta mer enn dette. Det er greit. Ja. Ja, nå er det nok. Ok. Du går og satt ut. Ja da, æsj. Du må sove igjen og spytte ut der. Vent litt. Sove opp inn der. Jeg må masse bæsj. Jeg må masse bæsj. Han tummer ikke, han kommer ikke opp her nå. Dette. Ikke gjør det, Dreime! Oi! Fikk du vondt i magen? Vi må si kjaften. Etterpå skal vi lage en Call of Duty-video. Ja, vi må vaske litt. Ja. Det var onsdagskos for i dag. Det blir lengre... Det blir lengre kos om lørdag, da. Vi bare tok en liten onsdagskos fordi vi kjeder oss, så vi hadde lyst til å, ja. Ikke gjør det deg med på spillet.
Nå kan jeg ta opp dette glaset rundt der. Ja. Oi, jeg får meg nesten opp. Vi lover at vi kommer til å ta en kose etterpå, men jeg spiller med Call of Duty her. Minecraft. Minecraft. Det legg. Hei, vi har kommet til å starte en Minecraft-serie nå. Ja, men da er jeg hjemme og spiller med en bokstavlig talt. Ja, vi har kommet til å game en bit litt nå, skal vi gjøre det? Ja, det blir Call of Duty nå da. Men skal vi ikke game litt Minecraft da? Først? Nå lurer jeg det hele drar. Det kan vi vel, hvis det er greit for fansen da. Skriv i kommentarfeltet hva dere syns. Ha det! Ja, ha det bra. Vi har mye jobb, men hva skal jeg ha det?